Hei og velkommen til en ny episode av Omega 365 Release Notes. Og i denne episoden så skal vi se på oppdateringer inn, som er generelle, dokumenter, statusrapportering, saker, møter, planlegging, tilgangsstyring og ferdig. Vi begynner med en oppdatering som er generell, og det er denne lookupen, oppslag av personer. Sånn som på en workflow så kan du jo gi tilgang til nye personer som ikke allerede har til denne konkrete workflowen. Du kan også bare legge til som subscriberer, abonnenter, hvis de allerede har tilgang. Når jeg klikker på den nå, så er det sånn at den først åpner seg opp og viser de personene som allerede har tilgang til denne workflowen i dette konkrete tilfellet. Så kan jeg si, i tilfellet at jeg skal utvide tilgangen, så kan jeg ta vekk den restrikt. Da må jeg selvsagt ha tilgang til å få lov til å utvide tilgangen til andre. Og det er en forenkling, og vi tror vi gjør det en del tydeligere enn sånn som den oppslagets personoppslag fungerte før. Da var det sånn at den var avhengig av den konteksten du selv var i. Han listet opp de personene som var innenfor den konteksten, og så kunne du velge mellom et par varianter. Nå er det enkelt og greit, to stykker, avhengig da av tilgangen til denne saken i dette tilfellet i stedet for. I dokumenter så har vi lagt til et nytt felt, kundens dokumentnummer. Vi har jo allerede kontraktøren eller leverandøren sitt dokumentnummer i tillegg til hoveddokumentnummeret. Men litt avhengig av hva siden han sitter på bordet, så kan det være relevant å vite de andre numrene som eventuelt blir brukt. Men det er også mulig å skjule disse, ett eller flere av disse, hvis ikke det er ønskelig å ha med. Så har vi også gjort en forbedring her når det gjelder distribuering til org-enheter. Det er ikke alltid en har lyst til å ha med automatisk at de som hadde en revisjon skal være med på neste. Da bare velger en at den ikke skal kopiere til neste revisjon. Så har vi også fått støtte for oversettelser av dokumenttyper. Så avhengig av hva språk brukeren har valgt, så vil det dukke opp da, hvis en har lagt inn forskjellige oversettelser av den typen, så vil det dukke opp her. I statusrapportering så er det jo sånn at en kan bygge seg opp innhold der en henter data fra databasen, fra løsningen, og så blir det flettet inn i Word-dokumentet. Nå har en gjort det litt enklere, en måtte typisk oppdatere filtrene hvis det var avhengig av perioden en var inne i. Det kan en nå bruke en sånn replacement på, sånn at en plukker automatisk opp den perioden, eller cut-offen i dette tilfellet. Det gjør det litt enklere å vedlikeholde. Når det gjelder saker, så har vi gjort en forbedring når det gjelder aktivitetssøket. Den støtter at du kan ha du har en liste av objektene som er knyttet mot den aktiviteten. Kommer en separat lista med navn og beskrivelse på objektet. Så gjør det litt lettere å finne fram. I møter så har vi gjort den som sender ut møtereferater til eksterne, eller til e-mail-mottakere litt mer robust. Hvis det er sånn at en av de har en ugyldig mailadresse, så ble ikke mailene sendt ut, men nå er han sånn at han kun ikke sender til den som da ikke har gyldig. De andre får mailen, selvsagt. I planlegging så har vi gjort det sånn at når du åpner en plan, så går han rett inn i default-viewen. Tidligere så kom det en sånn oppsettsvariant først. Og hvis du nå klikker her på denne planen som har Gantt-visning som standardvisning, så får du den rett opp i Gantt-visningen, og du kan eventuelt justere litt her, men det som er viktig er at denne åpnes i en form for lesemodus. Du får ikke lov til å lagre de endringene du gjør når du bare er inne her. Da må du gå inn i et workspace, et arbeidsområde, så tar en kopi, og så jobber du med det før du eventuelt lagrer det ned igjen. Men du kan jo teste ut litt hvordan ting påvirker og sånt, men som sagt, det blir ikke lagret. Når det gjelder tilgangsstyring så har du muligheten til å begrense hva for noen brukere som skal ha tilgang til spesifikke roller. Nå har vi endret et kriterie. Lager du et kriterie kun basert på e-mailen, og da kan du bruke syntaks som dette. Så det vil si at software developer, så er det kun de som har omega365.com som e-mailadresser som får. I ferdig så har vi nå fått støtte for håndtering av automatisk håndtering av sjekklister, så du får manuelt, altså på papir, sjekklister som kanskje bare blitt skannet og sendt, eller fått det på
på e-mail for eksempel. For sjekklistene har en QR-kode på seg, sånn at systemet klarer å lese deg ut. Så hvis jeg har fått en sjekkliste inn, enten som er blitt skannet og sendt til meg, eller på annet vis, så kan jeg bare ta og dreie en droppe av filo inn her, og så vil den bli prosert. Og den er smart nok også til å skjønne hva C-rekkefølgen skal være, selv om det har stokket seg rundt hos den brukeren som skanner de, så har ikke det noe å si, for QR-koden er unik for hver side. Så det vil jeg se her. Og da, når systemet da har prosessert dette, så vil det kobles automatisk til den rette aktiviteten, sånn som dette tilfellet, i stedet for den digitale sjekklisten som du ville sitte normalt sett her, så får du da opp en PDF-visning av den som du fikk prosessert inn i løsningen på den måten. Det var altså de viktigste oppdateringene i denne ukens release.